nog langs daar. Ja. Hier aan de eerste pas nu.
Qu'est-ce que c'est chiant. Er det vannrør det der, kanskje? Hva er det de fant der oppe, egentlig? Er det kull? Det ser ut som en hytte oppe. Det er fint vi har det da. Gass og mat. Det er ikke galt.
Hva var det vi menn fra 90 pil og bue? Hva blir det? Spenn Ola! Thank you.
gå for den. Jeg må ha et bilde først. Hva er sannsynligheten for skal rase nå?